morgen! God morgen, god morgen. I dag vi på tur til Vesoul. Og ja, vi forlater nå da Alsace-regionen. Og kjører litt inn i Frankrike. Vi skal altså kjøre fra Eguisheim via Vesoul og til Chaumont. på en veldig koselig vei. Ja, vi har jo styret unna motorvei, da, så nå prøver vi faktisk å holde oss på landeveien, da. Og det er koselig å kjøre gjennom de små franske landsbyene. Det er langt mindre stress her, og så er det jo langt lavere fart da. Det må jo sies da. Viadukten Chaumont er en jernbanebru som krysser elva Suisse i byen Chaumont. Det er en 3-etasjes buebro hvor toget kjører på toppen og fotgjengertrafikken passerer på første nivå. Brua er en del av jernbanelinjen mellom Paris og Basel og er fortsatt i bruk. Brua åpnet i 1856. 2500 arbeidere har brukt bare 1,5 år på å få den ferdig. Lengden er 654 meter, og den er 52 meter høy. Dessverre så var den stengt for publikum på grunn av vedlikeholdsarbeid når vi var der. Da skal vi fortsette videre nordover, og neste stopp er den lille byen Verdun. Under første verdenskrig ble et av de største og blodigste slagene utkjempet mellom franske og tyske tropper her. Kampene varte fra februar til desember i 1916, og rundt 730 000 soldater ble drept eller såret. Første verdenskrig ble jo for det meste utkjempet i skyttergraven. Utenfor Verdun finner man et museum der man har laget en replika av en av skyttergravene for å fortelle om livet som soldat under første verdenskrig. Denne skyttergraven var nok ikke plassert i fremste linje, men fungerte mer som en støttelinje. Her fant man både salmaker og skomaker. Og en frisør sørget for at hårklippen holdt militær standard. Man hadde også postkontor, slik at man til en viss grad kunne kommunisere med omverdenen. For å holde kampmoralen oppe og brakkesyka på armlengdes avstand, fantes det også barer, hvor man kunne slukke tørsten og glemme elendigheter for en stakket stund. For det var mye elendighet og sykdom. Lus, rotter og dårlig hygiene gjorde hverdagen uutholdelig til tider. Da skal vi forlate Frankrike for å kjøre inn i Luxembourg. Vi skal ikke bare fylle billig diesel der, vi skal også besøke hovedstaden, som også heter Luxembourg. Vi tok inn på Camping Bon Accueil,
som lå 7 kilometer utenfor sentrum av byen. Etter å ha kommet i orden her, dro vi med buss inn til bykjernen. En av de tingene som er veldig bra med Luxemburg, er at her er det faktisk gratis kollektivtrafikk. Og det betyr at vi har bosatt oss på en campingplass her, som ligger like utenfor sentrum. Det tar bare 11 minutter inn, og bussen, den er gratis. Luxemburg kjennetegnes særlig av sin dramatiske topografi, med dype raviner og flere festninger som er på UNESCOs verdensarvliste. Byen oppleves som en harmonisk blanding av en koselig eventyrby i middelalderstid og et topp moderne finanssentrum. Vi bestemte oss for å rusle litt rundt i byen gjennom ettermiddagen, for å føle litt på atmosfæren her. Notre-Dame er Luxemburgs eneste katedral. Den ble oppført på begynnelsen av 1600-tallet og ligger sentralt til i gamlebyen. Hei folkens! Nå er vi kommet til Belgia! Ja, vi sitter og kjører på motorveien faktisk i retning av Brussel. Men så langt skal vi, for vi skal nemlig til Dinan. En liten landsby som ligger litt sør-øst for Brussel, kan vi si. Vi er ute i rett, Ja. For vi har sjekket ut så mye at det ikke så veldig mange campingplasser her. Det er 2 stykker, og jeg vet ikke, det er kanskje til sammen 40-50 plasser, og det er en populær plass å dra til. Det er turiststed, altså. Ja. Det er faktisk 27 varmegrader akkurat nå. Det har nærmest seg temperaturer som ikke egner seg for byvandring, for å si det sånn. Vi henger jo som sagt på motorveien og ligger i trailerfila, for her i Belgia så er de faktisk litt sånn 90 for bommen over her. Vi tok inn på camping de Dinan, som ligger et par kilometer utenfor sentrum av byen. Her var det store oppstillingsplasser, og alt lå til rette for et par hyggelige dager her. Spesielt med tanke på at værmeldingen fortalte om temperaturer på over 30 grader de nærmeste dagene. Elva Mas renner jo gjennom byen og forbi campingen. Og det her er en elv med mye båttrafikk. Både frakteskip og turistbåter passerte på vei til og fra Dinan når vi var der. Dinan er en liten by i den franskspråklige delen av Belgia. Det bor litt over 13 000 innbyggere her. Selve byen har en rekke severdigheter og attraksjoner. På grunn av den bratte fjellveggen så har ikke Dinan hatt muligheten til å vokse i bredden, noe som har ført til en lang, tynn rekke med hus på hver side av elva.
Brua over elva oppkalt etter den franske presidenten Charles de Gaulle. Han ble skadet her under et voldsomt slag i Første verdenskrig. Men det en annen av byens store sønner som hedres mest på denne brua, nemlig Adolf Sachs. Det var han som fant opp saksofon. På brua og i resten av byen finner man flere saksofonskulpturer. På klippa ovenfor kirka ligger byens festning, La Citadelle du Dinan. Vi bestemte oss for å ta gondolbanen opp dit. Alternativt kan man spasere opp en lang trapp, eller å kjøre med bil for å komme inn fra baksida. Mange besøkende her først og fremst på grunn av den kjempeflotte utsikten fra toppen. Men festningen inneholder også et museum med særlig vekt på Første verdenskrig og slaget om Dinan. Da fortsetter vi videre nordover og skal nå kjøre gjennom Belgia og Nederland til Tyskland. Vi skal til byen Bückeburg i Niedersachsen. Og her ser du hvor enkelt det er å passere en landegrense med bobil i de sentrale delene av Europa. Vi tok inn på bobilplassen som ligger like ved Bückeburg slott. Her er det plass til 20 bobiler. Plassen har alle nødvendige fasiliteter for en bobilist. Frem til 1918 var Bückeburg hovedstad i det lille fyrstedømmet Schaumburg-Lippe. Bückeburg-slottet var residens for fyrstene og eies i dag av familien, som fortsatt bor der. Selve byen er fra 1300-tallet og har ca. 21 000 innbyggere. Bückeburger Stadtkirche var en av de første lutherske kirkene som ble bygd etter reformasjonen. Vi kom hit sent på en søndag ettermiddag, og da var det meste stengt, og det var lite liv i gatene. Men vi fikk i alle fall vår dose med bindingsverkshus.
har vi forlatt Bykkeborg og skal nå kjøre til Hansabyen Lüneburg. Det en tur på ca. 18 mil. Vi kom til bobilparkeringen i Lüneburg klokka 1:30 på en mandag midt i juni. Selv da måtte vi langt inn på parkeringen for å finne en ledig plass. Som vanlig så rigget vi oss til, for deretter å gå inn til sentrum av byen, som bare ligger noen få 100 meter unna. Hansabyen Lüneburg er en koselig by med 75 000 innbyggere som ligger ved elven Ilmenau. Nede på havna finner vi den gamle krana, som har løftet mange tonn med salt. Det har nemlig vært mye saltproduksjon rundt denne byen opp gjennom tiden. De fleste historiske bygningene er veldig godt bevart, noe som gjør det ekstra hyggelig å rusle rundt her. Det skal visst nok være over 1600 freda og verneverdige kulturminner og bygninger i og rundt byen. Hei folkens, og velkommen til en by i dag. Det er fortsatt i Danmark og er på vei nordover til Hirtshals, hvor vi skal ta ferja til Kristiansand i morgen tidlig. Vi har nettopp passert Aarhus og skal nå kjøre via Aalborg oppover. Vi skal prøve å finne oss en plass å bo i natt som er i rimelig bra posisjon til fergeleie, sånn at det blir bare kort transport i morgen tidlig når vi skal møte opp der klokka 8:30 senest. Dermed gjenstår det bare for oss å ta ferga over til Kristiansand og kjøre hjem igjen. Men vi har planlagt flere turer med bobilen, så heng med, så får du se hva som skjer.